Hei. Vi glad for alle som vil bli medlem i Arbeiderpartiet, enten for å støtte oss eller for å påvirke, eller kanskje ta verv. Jeg har selv vært heldig å få verve en del folk, og han dere nå skal finne navnet på, han en av dem jeg har vervet. Han var egentlig embedsmann, men i dag tror jeg du ser den ganske ofte i det politiske landskapet, og han har jeg fått vervepremie for å få inn i partiet. Kan du finne ut hvem det